5. Mine damer og herrer, rett fra Riksscenen i Oslo. Vegard Ylvisåker, Kalle Hellevang Larsen, Bård Ylvisåker. Hjertelig velkommen der hjemme. Hushti. I dag var det litt din dag, hæ? Jo, dette var min dag. Var ikke det litt stas? Nei. Ikke akkurat nå. Men det kommer litt senere. Mistet var stemmen til og med. Blitt så gammel. Nei, det var en elvild stemning i helgen. Jeg mistet stemmen for jeg danset sånn. Du, kjenn noe, Jonas. Minneverdig siden sist. Jeg har en ting å tenke på. Snakk om Agen. Nei, men jeg har en ting som jeg har lyst til å si. Det handler om litt om Kalle her borte. Ja vel. Ja vel. Fordi at det er jo sånn at i hvert program i det siste så har vi, eller i alle fall en gang i uken, så har vi avsluttet sendingene med en sånn veldig så charmerende og koselig oppsummeringssang, der vi da dikter teksten på en sang som da skal oppsummere hele programmet. Dette er en sånn impro-sang som vi to har det helt sånn komfortabelt med. Vi synes det er greit. Det er jo litt ubehagelig. Ja, det er ubehagelig. Det er den deilige spenningen der, sånn, som knytter seg til at man må komme på ting. Men så er det en, her, en liten en her borte i sofakroken, så kanskje ikke jeg synes det er så komfortabelt. Eller? Jeg skjønner ikke vitsen med det der rimepresset. Dette, det som er greien er jo at vi har jo denne sangen, og den er jo, skal jo være en improvisasjon. Vi synes det er gøy og sånne ting som det. Men vi gikk gjennom program 1, det første programmet vårt, og det som skjedde der var at jeg sa til Kalle, for jeg visste han var litt stresset på det, og sa jeg, du skal få første verset, så da vet du at du skal synge om første gjesten. Ja, rett før. Ja, rett før. Ikke veldig lenge før. Nei. Det er en slags juks, men det var bare for at du skulle være mer komfortabel. Takk for det. Takk, og det er jo hyggelig gjort av meg. Veldig hyggelig gjort. Litt mindre hyggelig at jeg, i det vi sto der, ombestemte meg rett før du åpnet kjerten og sa, Vegard tar det! Og det som er veldig gøy da, det er at du ser på selve fjes-trynet ditt, at du jobber som et helvete. Ja, for jeg har jo et fjes-tryn. Du har fjes-trynet. Og vi har med klipp fra første improvisasjonssangen til Kalle. Se litt nærmere på det. Vegard, du begynner å synge første vers om første gjest. Ok, vær så god. Og der. Og først kom Thomas Hjerten. Så se nå. Nå gnir seg i hendene, begynner å svette. Og øynene bare står. Han ser som en trommelitt. Trommelitt på hendene. Trommelitt. Puster ut. Jeg lever. Og så kommer han på et rim. Ja, skal vi se. Der, nei. Der, takk. Ja, nå har jeg det. Og så ble det god. Det var, kunne lese det trynefjeset som en åpen bok. Ja, åpent fjestryne. Men vi skal la det ligge. Nei! Jeg lurer på om vi skal se det litt nærmere. En gang til. Ok, akkurat ikke nok noe kanskje. Se her! Se nå.
Tenke. Kalle, jeg beklager. Din mor er død. Humorkonge, se på jobb! Oh my god. Der kommer du med hånden mitt! Ja. Og, vi skal ha oppsummering sang i dag, men jeg tror ikke folk kommer til å henge seg veldig oppi. Nei, jeg tror i alle fall ingen legger ekstra godt merke til deg, Kalle, i kveld. På ingen måte i det hele tatt. Det må du ikke bekymre deg over.